I'm driving down an empty freeway. No waiting. Bjørnholt videregående skole, det en av de skolene i Oslo og i Norge med størst variasjon i etnisitet og kulturell bakgrunn. Og til høsten så kommer vi til å tilby et helt nytt fag, nemlig friluftsliv, valgfag. Hvis det en ting som må kunne sies om friluftsliv, så det at det virkelig noe som ligger som selve fundamentet for hva det vil si å være et menneske. Nemlig natur. Vi en del av naturen, og naturen den en del av oss. Hvis du velger friluftsliv valgfag på Bjørnholt, så kan du regne med å lære å overleve uten noe særlig utstyr, lage mat ute, og bruke kart og kompass, og dra på tur alene, og dra på tur sammen med venner, og i det hele tatt å ha det kjempegøy og hyggelig og sosialt sammen med andre elever. Du får faktisk fri de timene du vanligvis ville hatt på skolen, så du har mer tid i uka. I stedet for så skal vi bruke de timene på å dra på helgeturer 4 ganger i året. Både høst, vinter, vår og sommer. Du er ikke avhengig av å kjøpe masse utstyr for å kunne reise på tur sammen med oss. Vi greier oss med lite, men vi skal likevel ha det veldig hyggelig, sosialt og komfortabelt. Hvis du vil være med på det feteste eventyret i høst, så søker du friluftsliv valgfag på Bjørnholt videregående. Bli med ut på tur.